Her har vi norsk gran fra norsk blandingsskog. Dette er jo det vanligste treslaget vi har. I sånn tre så kan du jo bo veldig mye rart. Det er mye midd og spretter. Sånn, de bor gjerne her hele året. Og så har du en del biller og edderkopper og teger og sånne ting da, som gjerne henger litt rundt og tilfeldigvis oppholder seg her. Tidligere har man jo da talt antall insekter som man har funnet på et sånt tre, og kommet opp til en nærmere 25 000 individer faktisk på et sånt tre. Nå skal jeg slå på disse buskene her. Det er en fin måte å få av småkryp som sitter på nålene her sånn. Pause. Masse spretthaler her. Bare her er det jo 100 stykk langs den sømmen her, med den bretten her. Veldig små, de har en sånn liten gaffel på bakkroppen, som gjør at de kan sprette unna når de skal prøve å ta dem. Så da må jeg bruke et spesielt instrument for å fange disse her. Men hvem er du? Nei, det der er jo... Det er litt smart. Så skal vi gå opp til mikroskop, skal vi se hva det er for noe. Der var du. Jo, det er spretthaler det såg, som ikke er sprett. Ja, men jo, det er en sprett nå. Der spretter. Når man tar inn dette treet her, så tror jo disse her småkrypene at det er vår. For da er det jo lyst i taket, og det er varmt inne, og da våkner de til liv. Men hvis du er bekymret for at disse småkrypene skal komme ut i stuen din, så ta det helt med ro, for de holder seg i treet hele livet, og de dør hvis de forlater det.